bara bygga torna. Ja. Det är just att det. Där kom alltså först så var det väldigt förutsägande. Där fick grej på det att i England där hade det lagat stöp i en storm. Och det första var så vitt vi vet uppsatt på Jamaica i 1828 eller vad det var. Så bestämde Fugletun att vi ska pröva detta, tog kontakt med Bærums verk. De tegna former, støpte plater og førte de hit, sannsynligvis på lekter. Så ble de transportert opp på en rullebane, muligens i en barnskinne, det vet jeg ikke. Men vi vet at de kom ned her på innsiden av litt gata. Så ble de transportert opp her. Her hadde de da laget fundamentet, bolta ned i grunnen. Så det var klart. Så satte de en kran inn i midten på tårnet, og så heiste de opp en plate, bolta den fast ned i fundamentet, satte opp neste plate, bolta den fast i bunnen, og bolta den fast i siden på den som stod. Så fortsatte de rundt, og når det var gjort, så fortsatte de med neste plate opp på denne seksjonen som da var laget. På denne måten så flyttet de seg oppover etter hvert som de kom opp, og det er vel sannsynlig at de foran med murstein nede etter hvert som seksjonene var ferdige. De kom da opp, de sette på den lykta som da var laget av Nes jernverk. Det er nemlig to lykter, den som står nå, den kom senere. Og den som da var der, det var mye mindre. Der stod da en veiklampe. Der var en linse som jeg ikke vet hvordan hun så ut. Den stod her. Jeg hadde mye plunder med disse veikene med oljeforsyninger og dette her. Oljen den ble vågen hver dag. Og der var jo en fyrdirektør, en fyrvokter. Det var titlen på. Og han, øverste sjefen, og han hadde assistenter da, til å begynne med. Eller den aller første var her, han var jo fyrforvalter. Så han skriver det at oljeforbruket det var ikke likt fra den ene dagen til den andre. Man skulle tro at det ligger i luften, skrev han. Så han var jo ikke helt sikker på det. Stykket oppover er fyret fort med murstein, ikke sant? Ja, til etasjen under. Ja vel. Men her er det bare støypejern. Ja, her er det fort, men det er jo... Det blir kaldt. Ja, men det er... Det ligger kondens. Ja, kaldt. Kondens, ja, på vinduet. Ja. Det frøs jo, det ble jo is, rett og slett. Og så så ikke du ut, vet du, gjennom dette her. Du måtte opp for å se ut, og ned for å starte luren. Her kunne du sitte og se. Att det linsen gick rått. Ja. Öppna en luka på toppen så. Ja. Och så gick då den där tångbly lodda. Där gick in i skapet där. Rasslade kätting då var det haft. Nej, det var vajer. Ja, så det gick stilt. Men visst den bottnar då stoppar linsen. Ja. Kvar, så då måste du passa på att dra dig upp. Kvar 2 timmar så skulle det dras upp. Så det... Det var säger du? Här är 3 lufttankar över varandra. Och hvis du skulle tryckpröva dig så måste du fylla dem med vatten. Det vill inte träkonstruktion tåla.
Så därför så kan inte rätt ut pröva lite. Ja, därför tog du om dig nedvakt. Ja, lova sa det, det ska tryckprövas, det var aldrig gjort, vet du. Här ser du hur murarna, hur de avtar upp över. Tjockelsen här är tjockare eller längre upp där. Och det som gjorde att de forade inte tornen med murstein, det var att detta var det första. De hade inte erfaren för hur gott det kunde stå. Det här är då tog lugn. I 60 år en gång, då fick vi laga den passan. För det var ofta att när det var väldigt kallt så frös det. Luren den var ju då styrt av tryckluft. Det var en kartergivande maskinhalle som slapp tryckluft in på dessa här röra, som det tunna röra här, som går där och på toppen. Här ligger gummipackningen mellan. Och här är stämpel, förbelastad stämpel, som gör att när det kommer tryckluft på toppen så blir den ventilen pressad ner och luftströmmen går ut härifrån, ut i den där. Och så på samma tid när den har upp här en liknande backning och med ventil som gör att den får den karakteristiska grunden när den har slått in luft på sidorna av den stämpel som är inne i den. Så kassen där man lagar för med varmugnen i så förhindrar det att det fräster. Kan du fortelle litt om opplevelser ute her på Baldaki? Det var en lørdag at vi skulle kjøre lysmaskinen. Da startet vi den og lot den gå en halv time. Og da oppdaget jeg det at det lå en båt som var så løye rett ut forbi. Rett ut forbi her. Så sprang jeg ned og tok kikkerten. Da så jeg at det var en båt som var full av vann. Och mannen han hade problem med att kunna ro. Så han kom liksom runt Kedla Sudden och in här. Jag sprang ner och tog båten. Och då var han kommit hit in. Han var så pass starkt nedkjölt att han kunde inte snacka. Vi fick han upp i båten, och fick han till brygga, och fick han upp i badekaret, satte på varmt vatten, lunket vatten och fick tina han. Och då fortalte han att han hade fått låt hytta till en kompis. Och med beskeden att han kunde bara gå ut och fiska för det var ingen fara någon plats. Men så låg jag här utanför, sa han, och då hoppade plötsligt kjöl rätt upp i båten till mig. Då får han över den flua här på Kedla Sudden. Så det var ju en upplevelse då, så han säkert kunde ha varit ute. Vi hade en som absolut skulle fiska. Han hade lånt sin båt och båten fanns där igen på brusan. Han har gått i tjuven en eller annan plats där med Rosholmen. Han var oförsiktig och brukade stå i båten. Det la många gånger märke till det. Det var en som kom paddlandes i kajak ifrån Telemark. Han hade varit inne här och haft kaffe och grejer. På lista hade han haft uheld och där hade sagt att han måtte snu och resa hem igen. Det ville han ju inte. Så han stoppte här då och tog kaffe. Så på eftermiddagen så lade det iväg norröver. Men så hade ju karen glömt all varslar han fick, och när han kom hit för udden, då var nordvästen lite för hård. Och
han velta. Han kom i sjøen, og han hadde lagt i mange timer karra skulle komme seg i land her uten å greie det. Han kom seg opp og kom inn i huset i gangen til Hammer, der datt han fremover gulvet. Og de fikk han inn. Dette var om sommeren, så de fyrte i ovnen og greide å få liv i han. Da tok han toget hjem. Kajakken den drev i land, så den ble jo værende her i mange år. Eksempel på at det skal være veldig forsiktig med sjøen. Men vinterstid her oppe, hadde du noen æren her? Ja, her måtte vi opp og ordne lyktrutene. Hvis du går opp, så ser du det at her er ikke fotlist på dette her. Det er der i dag, men i dag er det slik at du kan ikke hoppe før om du har lyst. Men det var ingenting da. Det var kun ett springvarsrør i denne høyden her. Kun det, og der skulle du opp i alle slags veier og ta is av rutene. Is og snø. Og en gang jeg kom opp, da var en orkan. Og vi hadde avløsningen inn i maskinhallen, da sier han til det at, nei, så sier jeg det til Atene at det er snø på vinduet i sydøst. Men det er jo egentlig så langt innover land at det gjør vel ikke så mye. Og det tør du å si. Ja, sa jeg. Er du redd? Ja, sa jeg, ellers har det gått ut. Ja, han var ikke redd. Nei vel, sa jeg, skal gå med deg. Og vi gikk opp hit. Og han åpner døra ut på galleriet her, og så lukker han igjen. Nå sier jeg, skal ikke du ut? Nei, jeg blåser for frisk, sa han. Så det stemte nok det. Det var vær når vi ikke kunne gå. Men det ble jo sett på som det var ikke sånn som det skulle være hvis ikke alt var 100%. Og her var alt 100%. Vi satte vår ære egentlig i, og så har det slik. Disse her greiene som har kommet opp her, det er beskyttelse av disse her sakene, det er kommet etter miljøvernloven kom. Hva er det for noe? Det var miljøvernloven som ikke aksepterte det at det ikke var skikkelig sikring. Og vi hadde jo ingenting, vi fikk jo også da i 70-årene, da kom her jo automatisk brandtau. Så det var jo mange ting som ble nytt etter det miljøvernloven kom. Gamle ting som jeg og Sunnere har lent dere på, det er at Nord-Europas sterkeste fyr. Ja, det fikk jeg lære når jeg kom hit. Telle sa det, han var fyrmester når jeg kom. At dette er Nord-Europas sterkeste fyr. Det viste dessverre at det var feil. Fordi at det var trykkfeil i fyrlista. Telle var i god tro. Altså fyrlista, det er et offentlig dokument som skal være rett. Og der stod 9.800.000 normallys. Det er feil, for i virkeligheten så er Egerøya ca. 4 millioner. Den sterkeste fyren i Norge, det er Slåtterøya. Der var jeg fyrmester nå siste året jeg var tjeneste. Men det har ingenting å si, for saken er den at opprinnelig så målte de denne her lysstyrken, og da er det normer på hvordan det skal gjøres. Det er for eksempel en veik med så og så lang, som skal brenne i så og så lang avstand fra ditt og datt, og så skal de måle lyset som kommer inn med spesielle innretninger. Og det sløyfer de jo selvfølgelig.
Når fyret her ble elektrifisert, så ble det jo innsatt 1000 watt lyspære. Og den lyser ganske godt. Men i dag da står det en halogenlampe, som også er på 1 kW. Og den lyser jo mye, mye sterkere. Så fyret har jo aldri vært så sterkt som den er nå. Men det har jo ingenting å si. For hovedsaken er det at det blir sett. Og det blir han. Det er et kjenningsfyr. Kjenningsfyrer, de har alle sammen like karakteristikker, og det skal være minst 100 nautiske mil mellom hver som får lik karakteristikk. Denne her, han har 3 blikk hvert halve minutt. Og da må linsa gå akkurat pass fort til at det skjer. Opprinnelig så hadde de et urverk som var drevet av blylodd. Denne linsa var innkjøpt i 1898, og den ble satt i midlertidig drift og tatt offisielt i bruk i 1902. Den hadde da et urverk som ble drevet av ganske tunge blylodd. Jeg kan tenke meg det, det var 300-500 kilo i den lodda. Den måtte vi sveve opp annenhver time. Og glemte du det, så gikk den ned i bunnen og så stod fyret. Og det skulle jo ikke hende. Så det urverket, det ble tatt vekk herifra, og jeg mener det var i 1955. I alle fall så fikk jeg jobb til å så pusse det. Det som var messing skulle være barskine. Det som ikke var messing, det skulle pusses med smørgel og olje. Alt var 100% strøket. Hva det gikk her, det vet ikke vi, men det var en eller annen båt fra fyrvesen som tok det med, og sannsynligvis så gikk det til skraphandler i Oslo. Så det er ikke tatt vare på det som skal tas vare på i dette landet, og det er skam å si, så vil jeg si det akkurat slik som det er, at ingeniører har tatt med seg og laget sin egen museum. Det er egentlig harde beskyldninger, men jeg vet folk som har vært, i alle fall hos han som var sjefsingeniør, og jeg tror han lever enda. Han har et ganske omfattende museum hjemme. Slik skal ikke det være, fordi at dette her det tilhører det norske folk. Det ble bygd i en tid da Norges befolkning ikke hadde nok mat. Og jeg synes det er veldig trist at vi ikke har råd til å ta vare på det. Dette her huset som nå står igjen, det var jo da oppført i 1934, og den første bodde i det, det var Telle. Han ble ansatt her da. Da kom tåkeluren, her kom elektrisk strøm ut, og huset her, det gamle, det var da innreide altså da for 2 familier som da bodde der. Det huset som ornitologene har, det er et hobby. Det var hobbyverksted for betjeninger her, oppført etter jeg reiste herifra i 1968. Så i 70 år en gang vil jeg tro det kom. Så det var for tid trøyt til det? Ja, det var ja. Hobbyrom. Ja. Det er meningen i fremtiden, når dette blir et besøkssenter, folk kommer på helgetur og skoleklasser og så videre, at de skal kunne trykke på forskjellige knapper, og så får de 15 minutter om det som er under vatten, og maritime ting, over vatten og så videre, og så er det en knapp der det skal stå en runde på fyret, og det er dette her. Det er bra. La deg bare få det. Godt det.